Dypt inne i en avsidesliggende skog i Norge, hvor vinden ulte gjennom de tette trærne, og månen sjelden kastet sitt svake lys, lå et gammelt forfalt kapell. De lokale snakket aldri om det, og de som våget å nevne det i forbifarten, gjorde det kun med frykt i blikket. Det sies at kapellet ble bygget på 1700-tallet, men det var ikke lenger noen gud som regjerte der. Maria, en ung arkeologstudent, hadde hørt ryktene. Hun hadde alltid vært fascinert av det paranormale, og da hun fikk vite om kapellet gjennom noen gamle dokumenter, bestemte hun seg for å utforske det. Natten hun ankom var kald, og tåken lå tung over bakken. Skritt for skritt beveget hun seg nærmere det mørklagte kapellet. Døren knirket høyt da hun åpnet den, som om ingen hadde krysset terskelen på flere tiår. Inne i kapellet var luften så tett og tung, og støv svevde som små partikler i lyset fra lommelyktene hennes. Veggene var prydet med gamle symboler, men noen av dem virket merkelig fremmaterte. En blanding av kristne ikoner og noen som minnet om okkult tegn. Hun hadde aldri sett noe lignende før. I hjørnet av kapellet under den nedstøvete alterduken fant Maria en slitt bok med et innbundet pentagram på forsiden. Huden på ryggen hennes prikket idet hun åpnet den, og en følelse av uro snek seg innpå henne. Sidene var fulle av underlige ritualer, mørke bønner og advarsler skrevet på latin og et språk hun ikke kjente igjen. Hun fortsatte å bla gjennom boken og stoppet plutselig opp ved en illustrasjon. Det var et detaljert bilde av en sirkel tegnet med blod og midten i en skikkelse som lignet en mann, men med et øye av ild og ondt smil. Under tegningen sto det: «Dette er veien til maktens sanne mørke. Den som påkaller, vil møte Herren av natten selv.» En intens kulde fylte rommet. Maria kjente et stikk av frykt, men nysgjerrigheten var for stor. Hun hadde lest om slike ting før, men aldri trodd på dem. Hun bestemte seg for å utføre ritualet bare for å bevise for seg selv at det hele var overtro. Med skjelvende hender tegnet hun sirkelen på det støvete gulvet slik boken instruerte, og begynte å lese de fremmede ordene høyt. Mens hun messet, begynte luften i kapellet å endre seg. Det føltes som om veggene trakk seg sammen, og et merkelig brøl hørtes utenfor. Plutselig ble lysstrålen fra lommelykten svakere, og flammene fra stearinlysene hun hadde tent blafret voldsomt. Fra hjørnet av rommet dukket det opp en skygge, høy og utydelig, men med et forvridd, ondt form. Øynene dens var to glødende røde punkter som stirret rett inn i Marias sjel. Den åpnet munnen, og en hes hviskende fylte rommet. Du har påkalt det du ikke forstår. Maria ble stående fastfrosset, frukten overmannet henne, og hun kunne ikke røre seg. Plutselig føltes det som om hele rommet vred seg. Det var som virkeligheten selv begynte å krakelere. Skyggen trådde nærmere, og hver gang den beveget seg, kunne Maria høre en dyp, umenneskelig pust. «Hva vil du?» hvisket hun nesten uhørlig, men skyggen svarte ikke. Den strakte seg mot henne, og med et iskaldt grep rundt halsen hennes begynte det å kvele henne langsomt. Før hun mistet bevisstheten, hørte hun en siste hvisken. «Du søkte makten i mørket, nå skal du bære det med deg for alltid.» Da Maria våknet, lå hun helt alene i kapellet. Sirkelen hun hadde tegnet var borte, og boken lå lukket ved siden av henne. Men hun visste at noe hadde endret seg. Når hun så seg selv i et av de gamle knuste speilene på veggen, så hun noe annet enn sitt eget speilbilde. Bak øynene hennes var et svak, rød glød, en evig påminnelse om at hun hadde åpnet en dør hun aldri skulle ha rørt. Og fra den dagen av, uansett hvor hun gikk, følte hun alltid en kald pust i nakken og visste at det hun hadde vekket aldri ville slippe henne.